Ja, velkommen, som sagt. Jeg brukte 4 år på å lage denne filmen her, avbrutt av et jordskjelv på Haiti, så det har gått litt lang tid. Det veldig deilig å se at filmen klar, altså, det må jeg si. Maria Varsinski støttet filmen her på Filminstituttet, og Erlend Lo på Midtnorsk, så stor takk til dem. Men også til min nevø, Jonathan Borge Lie, som var med og fotograferte en del av dette på Haiti. Er du her? Nei, han ikke her. Han har jo sett den en del ganger, så. Og Marianne Christensen, som er Jørgen Leth sin produsent, hun var også veldig glad for den litt filosofiske tilnærmingen jeg gjorde med Jørgen, og derfor så inviterte hun meg til Haiti, og Jørgen også veldig. Jeg synes vi hadde noen spennende samtaler, så det ble på en måte film ut fra det, da. Men litt sånn refleksjon, og det vil jeg også kjenne igjen litt i filmen, at det er en sånn forsøk på, ja, på å reflektere, altså, over livet. Og når det står en moral inquiry over den filmen, så er ikke det nødvendigvis den moralen vi tenker på, men det er mer meningen. Det er meningen med livet. Eller hva kan vi gjøre som vi synes er meningsfullt med de, ja, 70-80 årene vi har, da. Så liksom, hva er meningen, det spør han på slutten av filmen. Jeg prøver meg litt på det jeg kaller SF-film, altså det er en type mellom fiksjon og dokumentar, så er jo dette uttrykket litt som har kommet mer og mer opp, som vi kaller essays. Og det vil vi se litt i denne filmen her, også at det er litt et forsøk på å gå litt vekk fra det man vanlig fortellingen, altså narrativet, selv om dette er en karakterdrevet drama, så er det også et forsøk på å bruke det man kaller voiceover, altså at det er en subjektivt tenkende stemme bakenfor. Og at det er litt mer fragmentert, delt opp i kanskje kapitler og litt sånt. Så det er ikke nødvendigvis en fortelling med begynnelse og slutt. Så det er på en måte litt det uttrykket jeg begynner med. Jørgen har selv vært det jeg kaller en stor grad av en estetiker, altså at han er veldig helt obsesst, altså han er av overflater, sanselighet, det å lage lister, kategorier, scener. Altså den type estetikk som jeg vil si kanskje vår tid preges veldig stor grad av, også dette med designsamfunn eller mediesamfunn. Så dette er for så vidt en type emne jeg prøver å gripe tak i, og ergo en essayfilm. I det at vi alle har blitt observatører, at vi sitter foran kino, tv-skjermer og slikt, og ser, og ikke er så mye deltakere, mer tilskuere enn deltakere. Og det å ta ansvar og delta, det har blitt kanskje mindre grad en del av de tingene vi gjør i Vesten. Men det er spørsmål også. Og hvor stor grad jeg klarer å konfrontere Jørgen som objekt for dette i filmen, det gjenstår å se. Jeg, kanskje gradvis har jeg fått det litt til. Dette er jo min første film, så jeg opplever litt at det er et forsøk, og kanskje ikke at den har sine svakheter og sånt, men dere får bare vurdere hva dere ser på dette her. Og de som kanskje kjenner litt i Søren Kierkegaards filosofi, så har han dansken i en stor grad hatt preget mye av tenkningen i vårt, eller forrige århundre, med dette med de tre stadiene, estetikeren, etikeren og det religiøse. Og det kan du på en måte kjenne igjen litt i filmen, med de tre kapitlene, altså Don Juan, Faust og den evige jøde. På en måte litt, hva skal vi si, lysten, tvilen og fortvilsen, disse tre nivåene. Altså. Men vi får se om det kommer frem i filmen, det er jo ikke sikkert at jeg får til det, men i viss grad vil jeg legge merke til det. Etter filmen er ferdig, så går vi ut i kaféen, og det er et glass vin til alle. Så kan vi ta noen spørsmål der, hvis det skulle være noe. Så, veldig glad for at dere har kommet. Så da skal vi gå.